I dagens episode skal vi nok en gang besøke konverteringsoptimalisering, denne gangen med prosess på hvordan man gjør det som fokus. Vi har jo pratet om konverteringsoptimalisering før. Ja, vi har hatt en to? Glimrende... Har vi hatt to? Forsiden bedre, produkt ja, sant. Og ja. Forsiden og produktsiden. Ja, og, men vi har hatt en egen episode som heter konverteringsoptimalisering. For å gjøre det enkelt for folk, vi lenker til ja. Alle disse glimrende episodene i show notes. Yes. Så du kan gå tilbake, og så kan du lytte til dem om du ikke har gjort det, og om du har gjort det. Ja. Og det var gode episoder, og når vi har snakket om konverteringsoptimalisering tidligere, så har det vært masse gode råd, ofte basert på best practice. Gjør det, så selger du bedre. Og vi har nok brukt ordet teste igjen og igjen der. Mm. Test om du kan gjøre sånn og sånn. Og det er det vi skal gå dypere inn i nå. Ja, testedelen og jobbe systematisk og vitenskapelig med ja. Det. Ja, vi skal gi dere en slags oppskrift, en prosess å følge, for det vi merket når vi snakket med folk som sa de jobbet med konverteringsoptimalisering var ja, jeg har forandret en knapp, eller ja, jeg har testet å gjøre en video i stedet for et bilde, eller jeg har gjort søkebaren min rød i stedet for grønn. Og når vi da stilte oppfølgingsspørsmål med hvordan var det før, hvordan var det etter, hva ga effekt, så var det ikke så veldig mange som hadde noe gode svar på om det hadde funket eller ikke. De hadde bare gjort noe, og så føltes det ut som man hadde jobbet med konverteringsoptimalisering, og ja, nå jobber jeg aktivt for å gjøre at siden min konverterer bedre. Mm. På lik linje, når jeg snakker med mange som jobber med annonsering, så synser de bare om hva slags budskap, bilde, video som de tror har best effekt, i stedet for å se på tall og sammenligne nok data til å kunne gjøre noen liksom harde valg og si at dette er sannheten. Mm. Og det er faktisk tilfelle for så å si alle nettbutikker og egentlig bedrifter som driver på nett, at det er den måten man har jobbet på. At man har forsøkt å ta grep, forbedre ting, men uten å jobbe systematisk. Så hvis det gjelder deg, og nå snakker vi sikkert til 99% av lytterne våre, yes. Minst. Hvis ikke, så gratulerer, og tre andre, følg ja. Med. Ja, nei, men så skal du ikke fortvile, fordi at du er i samme båt som store virksomheter som har enormt å tjene på det å jobbe systematisk med det. Mm. Så, men jeg tror at det som har manglet, det er nettopp den kunnskapen om, ja, men hvordan gjør jeg det da? Hvordan er det jeg jobber systematisk med konverteringsoptimalisering? Så det er det vi vil gå gjennom nå, ja. Og gi deg en oppskrift steg for steg. Hvordan gjør du det? Ja, hvordan gjør du det? Og du kan si oppskriften kom ut ifra, vi har jo en mastermind, og i masterminden, der vi da samlet norske nettbutikker som vi jobber sammen med, tett sammen med i et år, så inviterte vi Moodify, som er et nyoppstartet konverteringsoptimaliseringsbyrå, til å snakke om hvordan de jobbet. Mm. Så i stedet for å snakke om hva er konverteringsoptimalisering, som ofte er hva er best practices, hvordan skal man tenke og så videre, så er man på et sted der er greit, hvordan jobber man egentlig? Mm. Og da ble det veldig tydelig for oss ganske fort at det er en det er en fem steg man på en måte skal gå gjennom. Den oppskriften, den prosessen er fem konkrete steg på hvordan man kan teste på en systematisk måte, mm. sånn at du er trygg på at de tingene du tester har et så ærlig, ekte svar som mulig. Mm. Og dette er basert på hvordan de som er aller, aller best på nett jobber, og da snakker vi om de store gigantene. Selve metodikken som Moodify jobber etter, det er basert på en metodikk som Amazon har utviklet og brukt i mange, mange år. Og da er det, du har Amazon, du har Google, du har Apple, du har for eksempel Zalando. Det er virksomheter som jobber sånn systematisk med dette her. Og grunnen til at de beste på nett gjør dette, det er at det er jo så enormt mye å hente på det. Mm-hmm. Og jeg føler at det er mer relevant enn noen gang akkurat nå, fordi at det blir vanskeligere og vanskeligere å hente inn trafikk, og hente den riktige trafikken. Det blir dyrere og dyrere med betalt annonsering, mm. og da blir det
viktigere og viktigere å faktisk få så mange som overhodet mulig av de som kommer inn på siden til å konvertere. Og da snakker vi konvertering, selvfølgelig konvertering på kort sikt med en gang når de kommer inn, men også konvertering på lengre sikt hvis de kommer inn med en intensjon som ikke er å handle, men å handle kanskje senere. Mm, absolutt. Og jeg tenker at hvis vi først forklarer kort de fem på en måte stegene, og så ja. Gå litt inn i og repetere litt best practice sånn etterpå, men ja. Vær klar også, det finnes masse forskjellige verktøy man kan velge og sånn. Vi kommer til å anbefale noen som Moodify brukte, og som Moodify anbefaler, og som mange fra masterminden vår har implementert og begynt å bruke. Mm. Før vi går på de fem stegene, så vil jeg også bare si at jeg vil si en sunn nettbutikk i Norge ligger på 2% konverteringsrate og oppover. Mm. Det er alltid noe man bør fortsette å jobbe med, men ikke sant? Altså, sånn som vårt byrå, Mono & Co, vi jobber ikke med nettbutikker som har under 1% konverteringsrate, for det er et absolutt minimum for å kunne klare å få lønnsomhet når du jobber med markedsføring og betalt annonsering. Men du bør sikte på i hvert fall 2-3% konverteringsrate. Noen av de beste kundene vi jobber med, de har 7-9% konverteringsrate. Det er veldig, veldig, veldig bra. Men to oppover, det bør i hvert fall være liksom første målsetningen, tenker jeg da. Mm. Og så må alltid nyansere. Hvis du er en svær omnikanalvirksomhet, du har 60 store varehus rundt omkring i Europa, og du har en nettbutikk, så, nei, ja, jo, egentlig, da er det naturlig at konverteringen din er lavere. Mm. Ikke sant? For ja. Da har du alle de kundene som skal inn og orientere seg, og skal de handle i disse fysiske butikkene. Så, men uansett, så skal du måle konverteringen din mot deg selv, og så har du fått en sånn tommelfingerregel av oss her nå, ja. På minst to, og så jobb deg oppover. Mm. Og the sky is the limit, altså, det er veldig deilig. Jo høyere, jo bedre. Du skal aldri si deg fornøyd og si, nå holder det, nå kan vi gjøre noe annet. Nå går vi hjem. Ja. Ok, men så på disse fem stegene, det første steget som man må gjennom, er da å finne ut hva man ønsker å teste, altså lage noen hypoteser. Ikke sant? Og det, vi har hatt flere øvelser i vår mastermind, der andre gir tips til andre nettbutikker, altså liksom den ene gir tips til den andre om hva som de tror kan bli bedre. Du kan gjøre en øvelse der du selv sitter og liksom noterer ned hva er liksom den lavest hengende fruktene. Så du kan starte med å spørre folk, spørre deg selv, og liksom lage en liste over hva du ønsker å teste først selv. Men det finnes også gode verktøy. Så i tillegg til å altså, skrive ned en liste, alle tingene du tror kan være med å påvirke konverteringsraten positivt. Og så anbefaler vi et verktøy som heter Hotjar. Og vi kan også linke til det i show notes, så folk kan liksom hente det ut. Men det er et verktøy som gir deg muligheten til, den rett og slett tar opp besøkene på nettbutikken din, så du kan se hvor folk klikker, hvor folk stopper opp, du kan se hvor langt folk scroller ned, hvor folk liksom, generelt liksom beveger og sånn. Og du har også muligheten i Hotjar til å gjøre undersøkelser. Når noen har vært innom fem sider og ikke gjort et kjøp, så kan det komme opp en liten pop-up som sier, finner du det du leter etter, eller hva er det du leter etter, så du kan få spørsmål og tilbakemeldinger der også. Og hele poenget da med den første fasen er å da få et langt ark av ting som du tror vil påvirke positivt konverteringsraten din. Mm. Går vi nå i dybden på hvert punkt plutselig? Nei, vi er ganske high level, men liksom, det er liksom tankesettet. Mm. Så vet jeg at du har noen gode eksempel også fra selve Moodify gjennomgangen på ting, men tenker liksom, det er liksom nivå 1 eller fase 1 er finn hypoteser. Nummer 2 handler da om å lage en plan utifra den listen man har, ikke sant? Og det kan være så enkelt som å få det inn i et Excel-ark, prioritere utifra rekkefølgen hva du vil tro ha best effekt. Mm. Hva som er enklest å gjøre noe med. Ja. Jeg synes også Jonas Mo, som nå jobber i TV2 med konverteringsoptimalisering, sier at begynn
ikke begynn på første delen av reisen, men på slutten. Kanskje er det noe med betalingsløsning, utsjekksprosess og sånne ting du kan gjøre med først, som antagelig vil ha en større total effekt for det. Mm. Og så er det også bare en sånn side note, ikke fall for fristelsen og bare kaste ut alt og begynne på nytt, fordi at nå har du masse data og innsikt som du kan kikke i, og som du kan teste utifra. Så hvis du begynner på nytt, så forsvinner liksom all den lærdommen som ligger i verktøyene dine fra det siste året. Så jo mer små endringer du kan gjøre, med mindre liksom konvertersraten er 0,2% og ingenting fungerer, så selv om det er gøyere å begynne på nytt, så vil jeg liksom anbefale deg å bare få lagt den planen for prioritert å begynne å gjøre små endringer. Ja, så punkt tre, jeg hopper inn, så du får trekke pusten. Så det er faktisk å gjennomføre testingen. Og det er der det er så gull å ha noen gode verktøy. Nevnte vi Google Optimize. Det er vel det verktøyet som er mest brukt, ja, og som er veldig, veldig greit å bruke. Vi kommer nærmere inn på det etterpå. Mm-hmm. Men når man kjører testing, så helt overordnet, da gjør man det på en kontrollert måte. Vi tester ikke 1000 ting på en gang, eller 5 ting på en gang. Man tester en og en ting, slik at man skjønner hva som gir effekt og hva som ikke gir effekt. Så vi går ned i detaljene etterpå. Mm-hmm. Og så, når man har gjennomført en test, så gjelder det å bruke dataen som man har hentet. Det som er så deilig med disse verktøyene, da har du håndfast data å gå ut fra. Mm-hmm. Så evaluerer du hva var faktisk resultatet av den testen som vi nå foretok. Og det er jo kjempespennende. Altså, det er virkelig gøy å se data. Ja, og da går du jo tilbake opp i planen din, ikke sant? Og så noterer du ned før og etter, og endringen, og hva som skjedde under liksom, testen din i evalueringsfasen. Og så er det jo, når du er ferdig med de, så handler det jo om å da gå tilbake og repetere den øvelsen, og gå gjennom planen din, og så gå videre nedover og teste de tingene som du tror har en størst impact. Så jeg tror mange har nok den listen over hypoteser klar. Noen har kanskje en eller annen plan, men de aller fleste har manglet både et verktøy å teste i, og også det å faktisk notere ned før og ettertall endringer og så videre, sånn at man forstår hva som har skjedd og hva slags endring som er skapt. Ja, det der å gjøre det systematisk. Og jeg tror nok du har helt rett i at mange har listen over hypoteser, at man har noen teorier om at dette kan forbedres, hvis vi gjør sånn og sånn, så kanskje flere går videre fra kategorisider til produktsider, og så videre. Men likevel så kunne jeg tenke meg å bruke en del tid på den første delen der, det som skjer når vi lager hypotesene. Mm. Fordi at jeg tror at der er det egentlig en del tilfeldig. Altså det er magefølelsestyrt, og magefølelsen er basert på erfaring og all mulig kunnskap du har. Men likevel så kan vi jobbe systematisk allerede i det leddet hvor vi formulerer hypotesene våre. For det er et poeng å komme frem til gode hypoteser, slik at det vi bruker tid på å teste faktisk er de mest fornuftige tingene å teste. Absolutt. Så det å gjøre en slags sånn diagnostisering av nettstedet først, det er et stort poeng før du kommer frem til hypotesen. Mm. Det handler om å forstå kundene dine. Jeg føler vi gjentar oss selv. Det blir liksom de samme tingene vi snakker om. For det å skjønne kundens intensjon når de kommer inn på nettstedet, det er kjempeverdifullt. For du har kunder som kommer fra ulike trafikkilder, og de vil ha ulike behov og ulike ønsker for hva de skal foreta seg. Og det øyeblikket du klarer å identifisere hva er det kundene ønsker å gjøre her, da er det veldig mye lettere å tilrettelegge slik at de får behovene sine oppfylt. Og en kunde som får behovet sitt oppfylt når de kommer inn på siden, det er en kunde som er veldig mye mer sannsynlig ender opp med å handle, eller på annet vis konvertere. Det kan være at de melder seg på nyhetsbrevet ditt, eller andre ting som du vil at de skal gjøre. Absolutt. Så det å samle masse informasjon om hva som skjer, om, særlig om trafikken, men også om kundens bevegelser, der nevnte jo du Thomas Hotjar, ja, som er å se hvordan de beveger seg på siden. Mm. For allerede der så kan vi finne en mismatch. Altså vi kan se
hva kundene gjør på siden. De klikker der, de faller av der, og så videre. Masse innsikt å hente fra det, men det ikke gitt at det de gjør synonymt med det de ønsker å gjøre. Mm-hmm. Og derfor så kan vi da kjøre en spørreundersøkelse, og det sånn de aller, aller færreste tar seg tid til, eller ser verdiene. Mm. Men det ikke vanskelig å gjøre i det hele tatt. Sett opp en liten sånn exit pop-up, sånn at når de forlater siden, så får de et par enkle spørsmål, der man spør typisk, hva kom du inn hit for å gjøre i dag? Og så med noen enkle svaralternativer, basert på erfaring, hva de mest vanlige scenariene? Mm. Og så om de fikk til det de ønsket å gjøre. Og der kan man ved hjelp av enkle verktøy, jeg tror Hotjar har sånn undersøkelsesverktøy, så kan man gi ulike svaralternativer. Så hvis man sier, jeg kom inn for å finne det og det produktet, eller kjøpe, så kan man ha spørsmål 2 relatert til det de svarte på spørsmål 1. Absolutt. Og hvis du setter opp en sånn kundeundersøkelse, som vi altså anbefaler varmt, så bør du la den kjøre til du har et signifikant antall svar. Ja. Og om det, for store nettsteder så pleier man å si 500, det kan hende at det er litt i overkant hvis du har en liten side. Kanskje det er 50-100 da, på en mindre butikk, for eksempel. Ikke sant? Ja, så du må nesten se hva som er realistisk. Men så sammenstiller du kundenes svar der, gjør det så enkelt som overhovedet mulig å svare, med de andre dataene dine, trafikkdataene, hvor du ser folk komme fra, og Hotjar-dataene, hvor du ser hvordan folk beveger seg. Mm. Og hvis du da så systematisk som vi nå oppfordrer deg til å være, at du skriver ned ting, ikke sant? Trafikkdataene sier dette, kundeundersøkelsen sier dette, Hotjar-analysen sier dette, så har du plutselig en sånn god oversikt, og basert på det så sitter dere kloke mennesker som har peiling på virksomheten og mer peiling på kundene, og sier, ok, vi har en hypotese om at hvis vi gjør følgende, så kommer vi til å selge mer, så kommer vi til å få flere til å trykke på kjøpsknappen, så kommer vi til å få hva nå du ønsker at kunden skal gjøre på siden. Absolutt. Så det er viktig å ikke undervurdere den fasen i det hele tatt, og lage deg noen gode hypoteser, og gjerne ta deg tiden til å skrive det ut, og prøve å forklare det så mye som mulig for deg selv, enten om du sitter og jobber sammen med noen eller alene, så det å skrive ut hypotesen helt så utdypende som mulig, gjør det lettere å forstå hva du ønsker at skal skje hvis testen er suksessfull. Skal vi gi noen konkrete eksempler på hva en hypotese kan være, kanskje? Ja, jeg kan egentlig også putte det inn i forbindelse med en reell kunde som da bruker Hotjar, og så plutselig begynte konverteringsraten å bare dette ned uke for uke ganske dramatisk. Alle påstod at det var ingen endring på nettsiden, det var ingen endring på produkter eller noen ting. Man satte seg ned og så på litt over 100 sånne recordings av besøk på Hotjar. Og så man at nesten alle sammen stoppet opp rett før du fullførte bestillingen. Og da var det noen i kundeservice som hadde vært inne og sagt levering 6-8 uker, som en sånn bitteliten tekst. Ikke sant? Så liksom, you're fired. så de sikkert var god kundeservice, men da, og det verste var jo at det var jo lenge siden det var reelt, så nå var jo produkter på lager. Så da var det veldig enkelt å kjøre en kjapp test på å fjerne det, ikke fjerne det, og selvfølgelig så hoppet da kommentarskraten opp igjen. Men det er små setninger som ikke du nødvendigvis får det som kan ha det, men andre hypoteser kan jo være sånn som en av våre medlemmer i Masterminden, som da forandret bakgrunnsfargen på søkefeltet, det var for få mennesker som søkte på nettsiden deres. De hadde en hypotese at hvis vi gjør søkefeltet mer synlig med å da ha en, ikke en hvit, men jeg tror det var sånn dus blå bakgrunnsfarge eller et eller annet i den duren, så vil flere søke, og vi ser at de som søker har generelt høyere snittordeverdi og høyere konverteringsrate. Mm.
da var det en veldig sånn tydelig hypotese som de kunne teste ut. Så det kan være et eksempel. Mm. Og det kult, for nå har du har nevnt utsjekken, kassen helt til slutten der, og du har nevnt internsøket. Da har du nevnt to av de stedene som du bør begynne å se på når du skal finne steder og gjøre endringer som du tester. I tillegg så er det absolutt verdt å se med kritisk blikk på forsiden din. Mm-hmm. For selv om folk kommer inn overalt på nettstedet ditt, særlig gjennom søk, så er det veldig mange som kommer inn på forsiden. Og så bør du se på da de mest besøkte landingssidene, der hvor folk lander når de, gjennom annonser eller gjennom søk. Og så bør du se på produktsidene. Ja. Så det er liksom de fem overordnede stedene som det er fornuftig å starte når du skal finne sider og forbedre. På produktsiden så er det typisk skal beskrivelsen av produktet lengre opp nærheten av prisen, skal kundeomtale være av eller på, altså sånne type ting som man kan ha hypotese på. Mm, og en ting som ofte går igjen på, kanskje særlig på forsiden, det er det å løfte verdiforslaget, eller hva som er unikt bra med akkurat dere. Hvorfor skal jeg handle hos dere? Mm. Og da er vi inne på huleboertesten. Yes, ja, ja. Da fikk jeg sneket den inn her. Hvis ikke du vet hva det er, så er det tydelig at du ikke har kjent meg lenge. Men det handler jo om at en huleboer, en person som er i din målgruppe, som er veldig enkel i hodet, skal klare umiddelbart etter bare noen få sekunder å skjønne hva er det du tilbyr, hvorfor er det verdifullt for meg, altså verdiforslaget ditt, hva som er unikt bra her, og hvordan handler jeg? At du skal kunne svare på de tre spørsmålene. Så, men det der å løfte verdiforslaget, hva som er unikt bra, hva som er grunnen til å handle hos akkurat deg, løfte det høyt opp på siden. For det er så fort gjort at man tenker, ja, men alle kjenner til oss. Det er åpenbart hva vi driver med. Det er åpenbart at man skal handle hos oss. Nei, det er veldig ofte ikke åpenbart. Så det er en sånn hypotese som vi går igjen hos veldig mange, eller som det kan være lurt å formulere for veldig mange. Hva skjer om vi løfter verdiforslaget vårt høyere opp på siden? Ikke sant. Og det er også verdt å nevne at, og det vil du finne ut når du bruker Hotjar, men folk scroller ikke så langt ned som du kanskje tror. Så det er veldig viktig å få de mest relevante tingene øverst på siden. Du kan si som en sånn tommelfingerregel at en fjerdedel til en tredjedel faller av for hver scroll nedover. Mm. Folk scroller litt mer på mobil enn på desktop, og det er mobil du skal bry deg mest om, men likevel så kan du si at omtrent en fjerdedel er det sannsynlige fallere for hver scroll. Mm. Så da, hvis du har noe som konverterer bra, men du har plassert det to scroller ned, eller det som folk faktisk søker etter eller er interessert i når de kommer inn på siden, ligger ned på skjult bak noen scroller, så mister du rett og slett masse salg. 100%. Antagelig. Så får du teste. Og det er hele poenget. Så liksom, fase 1, finn hypoteser, og få det ned, og gjerne skriv det ut, og så da er vi inne i fase 2, da, som er denne planen. Ikke sant? Og da er det å ikke gå på magefølelsen, og bare hoppe rett inn i Google Optimize, eller Optimizely, og begynne å kjøre tester, men ta deg tid til å få det inn i et Excel-ark, få strukturert det og prioritert det. Mm. Og nå, for alle som nå fikk vondt i ryggen når Thomas sa Excel, så kan det være et annet type dokument også. Poenget er at du skal lage en hub, du skal lage et sted hvor alle involverte har full oversikt, og det er ryddig. Yes. Du skal kunne ha en ny ansatt inn som skal kunne umiddelbart få oversikt og kontroll og se hva som er gjort, hva som har skjedd til nå, og hva som på en måte er det neste naturlige steget. Mm. Så en ting er å få liksom skribleriene fra hypotesene dine inn i en strukturert form, men like viktig i denne fasen er jo prioriteringene, ikke sant? Og så løfte opp, og da må du selvfølgelig kost nytte hele veien, så du må jo prøve å prioritere det du har mest troen på skal skape en størst mulig positiv forskjell, samtidig som
at det ikke skal ta for lang tid å begynne å implementere testen. Ikke sant? Så hvis du må nødt til å snakke med utviklerne fordi at du skal lage et helt annet utsjekksløp som vil ta 6 måneder, så kan det godt være at du kan godt sette i gang utviklerne på det, men da kan du gå videre ned på neste hypotese og begynne å jobbe deg gjennom de type ting. Ikke sant? Som da, det som er bra med Google Optimize-verktøyet er at du kan gjøre veldig mye av dette selv, som vi skal snakke om etterpå, i tredje fasen. Men du skal kunne gjøre mye endringer som størrelse, rekkefølge, farger, og så videre. Så, ja, så dele det inn når du har alle disse hypotesene. Bare dele dem inn. Hvor vanskelig er det? Hvor mye egeninnsats krever det? Og kan du kjøre en enkel AB-test uten å inkludere utviklere? Hvis det er snakk om å teste funksjonalitet, mer sånne avanserte ting, så kjører man gjerne det man kaller en URL-split, det vil si at man sender trafikken til 2 ulike URL-er, hvor siden er ja, mer forskjellig da, i selve funksjonaliteten. Yep. Så det er ikke der vi anbefaler å begynne i det hele tatt. Nei. Og så er det også litt sånn der for entusiasmen internt, det der hvis du starter med de lavthengende fruktene, at du ser at oi, her er det potensielt mye å hente, det er ikke så vanskelig å gjennomføre testen, og vi kan få det til med uten alt for stor egeninnsats. Mm. Det er jo gull. Det er der du vil være. Det er gullscenariet. Ja. For da plutselig så får du noen sånne quick wins, og det er veldig motiverende å si at shit, her har vi noe, en gevinst med en gang. Mm. Og da kommer vi inn i fase 3, som da er selve testingen. Det finnes mange verktøy, Optimize er et verktøy. Vi snakker om Google Optimize i dette tilfellet. Jeg har også laget en video som viser hvordan du setter opp Google Optimize. Det kan jeg bare linke til i show notes hvis du har lyst til å se det. Men det er egentlig et verktøy der du uten å kunne kode eller være teknisk kan begynne å teste hypotesene fra planen din. Mm. Så du tar da den hypotesen som du har mest tro på skal ha en høyest effekt, inn i Google Optimize, så setter du opp en AB-test. Så la oss si i tilfelle med søkefelt, så markerer du søkefeltet, så sier du at i stedet for hvit bakgrunn, så skal det være blå bakgrunn i B-testen, og så kjører du testen, og da vil Google Optimize vise, dette kan du bestemme selv om du skal vekte, men sånn standard 50-50, halvparten av besøkene ser hvit søkefelt, halvparten ser blå. Modify sier kjør testen i minst 2 uker, men så Google Optimize vil fortelle deg når du begynner å få signifikant data på det, så det kommer an på hvor mye trafikk du har. Ja, og ikke sant, hvis du har masse trafikk, så kan du komme opp i et volym på kanskje 20 000 besøk, da er det signifikant. Det er ikke sikkert at det er oppnåelig for de fleste, så da må du kjøre i en lengre periode for å få nok data på det, rett og slett. Helt klart. Og da når denne testen har fått nok signifikant data, så vil da for eksempel Google Optimize fortelle deg at blå søkefelt har en 18% høyere konverteringsrate enn hvit søkefelt. Mm. Og så vil det kunne vise seg i ganske mange tilfeller at når du ser på blått kontra hvitt, så tenker du at blått er mye styggere, og det kler ikke mitt brand, og det skal du bare drite i. Ja. eller det spørsmålet som er viktigst for deg, da, om det er å selge. Om å leve eller se pen ut. Ja, eller om det er liksom hvordan du tar deg ut. Så det er selvfølgelig en avveining du må gjøre. Med et veldig godt poeng. Ikke sant? Og det er det som ofte skjer, at man blir overrasket, for når man setter opp noen tester, så ser man at, eller så tenker man at ja, den der kommer til å funke bedre enn den. Blant annet ut fra estetikk, det at det der ser jo mye bedre ut. Den er mye mer tiltalende for kundene. Mm. Og så ser man at nei, det var den stygge i anførselstegn varianten som presterte best. Kanskje fordi da på en eller annen måte så er det tydeligere da, for kunden. Ja, det er veldig viktig å ha i bakhodet. Når da testen er ferdig og du har fått en konklusjon, så går du tilbake til plandokumentet ditt, og så skriver du en slags debrief at dette er resultatene, dette har jeg lært, eventuelt dette er andre ting vi kan tenke oss å teste i fremtiden, hvis det er noe mer du liksom har lært utifra testen, at du finner flere hypoteser. Men det er da å få den inn i
altså i fase 4 i evalueringen, få den inn i systemet, testingen er ferdig, og utfordre selv til å mene noe, og prøve å forstå hva som har skjedd, og dokumentere effekten ut av det. Og da når du har fått det ned, så er det selvfølgelig da å gi beskjed til en utvikler, eller om du kan fikse det selv, og så gjør dere den permanente endringen, sånn at blå vises i stedet for hvit fremover. Men du involverer på en måte ikke teknikere, utviklere og så videre, før du er ferdig med testen din, sånn at du kan gjøre masse tester uten å måtte være avhengig av mange andre for å få ting gjort. Og jeg tenker det du sier der, det er sånn som bare, jeg kjenner at jeg puster lettere, fordi at når man driver en nettbutikk, så er det den evige, ja, men IT har, og utviklerne, de har så mye nå, og så må de fikse det der greiene i økonomisystemet, og så er det lagersystemet nå er det helt propp der, fordi det og det, sånn at vi ønsker å gjøre følgende endringer på nettsiden, men først så må alle yes. disse tingene gjøres. Ja. Så IT-avdelingen opp, eller de utviklerne, oppleves gjerne som den aller viktigste avdelingen for veldig mange som driver med nettandel, og det å vite at du ikke er avhengig av dem, det er en sånn enorm lettelse. Yes, 100%. Og da, når du har vært gjennom da, testingen og evalueringen og sett resultatet, så er det jo egentlig da å begynne på neste punkt på planen din, og så jobbe deg videre. Nedover igjen. Ja, og når du sier neste punkt, vi har bare hatt med teskje, så er det snakk om neste hypotese som du tester. Neste hypotese, helt korrekt. Ja. Som du da har prioritert, som da er det, etter den testen sist, hva er det mest viktige jeg tror nå vil kunne ha en positiv effekt. Da kan det godt være det er sunt å ikke da fortsette å si at nå skal jeg teste rødt i forhold til blått igjen i søkefeltet, men kanskje gå på et helt annet punkt og jobbe med det, så du ikke bare jobber deg igjen med en spesifikk del. Ja, og så igjen så husk at vi ramset opp 5 forskjellige steder som er veldig relevante, ikke sant? Forsiden, mest besøkte landingsside, produktsiden, utsjekk og internsøk, sånn at du ser at ok, her har jeg 5 hovedområder som jeg bør forbedre, og da er det fint at du ikke blir støkk i for eksempel internsøket. Ja, helt klart. Så det er egentlig det som skal, det er det som er oppskriften for å gjøre konverteringsoptimalisering på en riktig måte. Og så kan dere da bruke de tidligere episodene våre som hypotesefinnere på forskjellige deler av nettbutikken din. Og jeg tror da, hvis du har som et mål at du i hvert fall får kjørt en sånn test i måneden for eksempel, og du gjennom et år gjør 12 tester, da har du kommet kjempelangt i forhold til hvordan mange andre klarer å få gjennomført tester. Og da håper jeg, tror at du skal se muligheten for å øke konverteringsraten din og liksom gradvis jobbe den oppover. Og vi ser jo, som du var inne på innledningsvis, det å kjøpe trafikk blir dyrere, det er stadig mer støy og konkurrenter og så videre. Så liksom, snittordeverdi og konverteringsrate er de to tallene som er liksom viktigst for deg, bare kontinuerlig jobbe med at flest mulig folk handler, og de legger inn flest mulig penger når de handler. Og bare tenk på det, altså når du har strevd for å få den trafikken inn, så deilig om du får 3% av de som besøker deg til å handle i stedet for 2%. Det er en økning på 50% i antall ordre. Det har enormt å si for inntektene dine. Og nå når vi har snakket om disse tingene her, så kan det hende at det er fortsatt noen som tenker sånn, ja, men det virker vanskelig, jeg blir overveldet, disse verktøyene, det er helt nytt. Da vil jeg bare si, bare test, gå inn i det med nysgjerrighet, og bestem deg for at, i stedet for at sånn, jeg må gjøre 12 tester det kommende året, ikke tenk på det i første gang. Bare tenk, ok, nå skal jeg gå på nettsiden og finne Google Optimize. Det kan vi lenke til og med i show notes, for å gjøre det så enkelt som mulig for deg. Og så lager vi også, som alltid, sitter og lager et fantastisk ressursark, hvor vi oppsummerer alt vi har sagt nå, sånn at du får det som en step by step, eller steg for steg, manual som du kan følge. Ja. Sånn at første steg bare, få tak i Google Optimize. Ok, gjør deg litt kjent med det,
Og da vil du kanskje si, shit, dette er jo et fantastisk verktøy. Dette kan jeg klare. Ikke sant? Dette kan jeg klare. Det tror jeg er opplevelsen som, som alle vil få egentlig. Mm. Dette er fullt, det er overkommelig. Ja. Og det er også da å bare bli bedre kjent med kundene, begynne å sette opp, diagnostisere nettsiden din. Det kan du også klare. Så hvert av stegene her er veldig overkommelige. Yes. Så bare ta en tid av gangen, så går dette bra, og så er gevinsten så enorm for deg ja. I den andre enden. Og så blir du blir jo topp 1% av nettbutikker når du gjør dette her. Yes. Men når det er sagt, flere og flere kommer til å gjøre det. Ja. Nettopp fordi at man må, og det er så mye å hente, så i løpet av noen år nå, tenk hvis vi gir folk, eller landets nettbutikker, 2 år, 3 år, så tror jeg det er veldig mange som gjør det. Så hvis du er smart, så er du tidlig ute, så kommer du i gang nå, mm. så får du et forsprang, så får du rutinene på det, for med alt, som med alt annet, så blir det lettere når du bare har begynt å gjort noen ganger, så får du rutiner på det, så er det ikke vanskelig i det hele tatt. Helt enig. Så etter du har lyttet på denne episoden her, last ned ressursarket, ta deg en kopp kaffe, blokk ut 45 minutter til å liksom komme i gang, og så følger du oppskriften som vi har gitt i episoden, og som er oppsummert i ressursarket. Ja, og så kan du sende e-post til Thomas og meg, så kan du si sånn, I'm doing it, yes. Jeg får det til, så kan vi heie på deg. Yes, det synes som en bra, ja. Bra ting. Ja. Så bra, det er vårt gjenbesøk i konverteringsoptimalisering. Ja. Kan hende det blir flere også, for dette er viktig. Det er veldig viktig. Ja. Men vi i hvert fall, ta det på alvor, kom i gang, ta ett steg av gangen, vi heier på deg, og lykke til. Lykke til.